Takk, president. Skattesystemet sentralt for å finansiere velferd. Hver enkelt skal bidra og betale etter evne, men det påligger også staten og det offentlige å forvalte ressursene og skattesystemet slik at det har legitimitet og troverdighet hos den enkelte. Det har vi i stor grad i Norge, og det tror jeg vi skal være veldig godt fornøyd med. Men i lys av den debatten vi har hatt rundt Europa, så faktisk situasjonen nede i Europa ganske mye mer sammensatt. For trusselen fra Europa og det som skjer der nede nå, det kan vi være enige om. Men Arbeiderpartiet kan jo ikke forvente at det ikke blir debatt om hva som løsningen, og særlig når man begynner å trekke erfaringene fra Europa ned til Norge. Spesielt har jeg merket meg at representanten Michaelsen veldig klar på hva som riktig medisin. Og det jo ganske forunderlig når Europa selv ikke klarer å stille hverken diagnose eller finne løsninger. Vi vet at gjeld, underskudd og overforbruk en viktig del av det. Men hadde man kunnet komme enkelt ut av det, så hadde vi funnet løsninger. Og høyere skatt, når skattemoralen og systemets legitimitet ikke der, det jo et godt spørsmål om det helt tatt en del av løsningen. Da tror jeg finansministeren var mye nærmere det som kjernen i problemet, og det at tilliten faktisk forsvinner. Og det en uhyre farlig situasjon når tilliten blir borte i finansmarkedene. Og jeg tror det ganske mange ledere nedover i Europa som sitter og leter etter løsning på hvordan man skal få den tilbake. Så jeg må bare si til min kollega og komitéleder Michaelsen at det holder ikke helt med en AUF-retorikk når man skal diskutere de utfordringene vi her står overfor. For Norge i en helt spesiell situasjon. Vi helt annerledes enn Europa for øvrig. Norge preges av en sterk stat og ganske svak privat sparing. IMF gikk ganske nylig ut med en advarsel mot norsk gjeldsnivå. Og det å tro at da Europa skal være malen for norske løsninger, det synes jeg ganske spesielt. Jeg synes vår bekymring skal rette seg mot det som har vært et av Høyres hovedbudskap i dag, og det den lønnsveksten vi har, som kan, hvis den følger prognosene til regjeringen i nasjonalbudsjettet, så kan den bli ganske særnorsk, enda kanskje mer særnorsk enn den har vært siden 2005. Vi har et lønnsnivå på 150% av resten av Europa, og vi har en produktivitetsvekst som lav, og til dels lavere enn våre konkurrenter. Det holder ikke. Og jeg fryktelig redd på linje med det finansministeren og statsministeren har vært ute og advart mot, at vi kan få et todelt Norge. Det kun en angrepsvinkel på det, og det at vi må utvikle vårt samfunn sånn at vi igjen får tilbake den produktivitetsveksten vi hadde tidligere. Det den langsiktige måten å sikre vekst og velferd på. Så Høyres hovedbudskap å trygge velferd gjennom kunnskap og konkurransekraft. Kunnskap en selvfølge. Uansett oljefond eller hvor mye penger vi klarer å bygge opp, så det å utvikle den enkeltes hjernekraft og arbeidsevne hoveddelen av nasjonalformuen. Lærere, universiteter og forskning helt sentralt. For næringslivet så det viktig å sikre et mangfoldig næringsliv rundt i hele landet som kan trygge velferden. I det bildet her det utrolig å høre utsagn om at Høyres skatteforslag umoderne. Og enda mer utrolig at finanskomiteens leder mener at kriseland i Europa skal være mal for norsk politikk. Høyres skatteforslag målrettet mot arbeid og aktivitet gjennom lavere skatt på arbeid, flere trygge jobber gjennom lavere skatt på bedrifter, og styrke norsk privat eierskap og økt sparing gjennom lavere formuesskatt og gunstige spareordninger. Regjeringspartiene må gjerne mene at dette umoderne. De må gjerne ta oppgjør med dette. Da sier vi, kom igjen, den fighten tar vi mer enn gjerne. Høyre senker skatt på arbeid med drøye 3,5 milliarder kroner. Heving av minstefradrag og heving av satsen hovedgrepet. Det har svært gode sosiale virkninger, og vi forundres over at de rødgrønnes lave ambisjoner på dette området. Innslagspunktet for toppskatt, trinn 2, heves, samt at vi reverserer deler av regjeringens fjerning av retten til særfradrag,
introduserer et eget skattefradrag for de mellom 62 og 67 år, og vi lønnsjusterer frikortgrensen. Alt rettet mot å øke jobbtilbudet og viljen til å jobbe. Og her vet vi at det faktisk dynamiske effekter. Det vet finansministeren, og det vet Finansdepartementet. Og etter å ha hørt statsministeren tidligere i dag, så kan det kanskje være greit å formidle litt av den kunnskapen også til han. Formuesskatt et angrep på norske arbeidsplasser eid av nordmenn bosatt i Norge. Det en skatt som ilegges uavhengig av evne, og den tapper Bedrifts-Norge for nødvendig egenkapital til å tåle risikoen knyttet til innovasjon, nyskaping, vekst og utvikling av nye arbeidsplasser. Høyre vil på sikt fjerne formuesskatten og hever bunnfradraget, senker satsen og takstgrunnlaget for primærboligen. Den rødgrønne regjeringen har på mange måter gjennomført en knipetangsøvelse mot det private eierskap gjennom å doble skatten på arbeidende kapital. Det skjer midt i en krise i Europa, og samtidig med at LO-sjefen og også næringssjefen har innsett at her har vi en utfordring. Vi fjerner arveavgift. Vi foretar en rekke grep for å stimulere verdiskaping, startavskrivninger på 30% for investeringer i maskiner og utstyr, direkte utstyrsføring av investeringer i FoU og kraftig forbedring av skattefunn. Dessuten foretar vi forbedringer for enkeltmannsforetak, som regjeringen har lagt seg på en linje der man ikke skal gi noen særfordeler, for at dette faktisk eiere som tar den fulle og hele risiko ved å utvikle både arbeidsplasser og sin butikk. Vi lager en avsetningsordning sånn at man kan bygge opp for fremtidige investeringer, og vi innfører et risikotillegg i skjermingsrenten. Så foretar vi også vi gjentar våre forslag rundt pensjonistbeskatningen i fjor. Det var ganske mye bråk rundt den innføringen, og hadde man tatt opp det forslaget Høyre foreslo den gang, så hadde ingen pensjonistgrupper kommet dårligere ut. Men jeg har lyst på å komme litt tilbake til også et grep vi gjør i forhold til sparing. For IMF bekymret for det norske gjeldsnivå, og vi ser et boligmarked som eksploderer. Det bør bekymre regjeringen begge deler, og det bekymrer oss. Grepene at man krever egenkapital blant annet ved boligkjøp. Og det forundrer oss at ikke regjeringen gjør noen grep i forhold til ungdom. Vi står i fare for at ungdom ikke kommer seg inn i boligmarkedet med en sånn begrensning. Regjeringen foretar ingen forbedringer av BSU-ordningen, der vi hever både skatteprosenten, vi hever maksbeløpet og vi hever det årlige sparebeløpet. Det synes jeg forunderlig og usosialt, særlig i en tid hvor boligverdiene øker såpass mye at det nesten umulig å spare raskt nok til å få den egenkapitalen hvis man ikke får en statlig stimulans. Så det forundrer meg igjen at her har man en nokså usosial politikk overfor en gruppe som åpenbart trenger hjelp for å komme inn i det som kanskje nordmenns aller viktigste sparing. Så en liten visitt innom dette med dynamisk skattepolitikk. For jeg mener jo at dynamisk skattepolitikk noe helt annet enn å se at det dynamiske effekter knyttet til tiltak i skattesystemet. Vi fikk en beskrivelse av statsministeren der man fikk inntrykk av at man skulle få mer skatt igjen ved å senke skatten. Det det vel i hvert fall ingen som jeg kjenner som har påstått. Vi har identifisert at enkelte grep i forhold til skatt har klare dynamiske effekter. Det har Finansdepartementet beregnet for oss, og vi har tatt inn en bitteliten effekt av det i statsbudsjettet. Samtidig som vi holder oss innenfor samme rammer som regjeringen. Det betyr at vi slipper ikke løs en finanspolitikk, sånn som statsministeren syntes å antyde. Så jeg tror det ganske viktig å skille begrepene her. Det åpenbart at det grep i skattepolitikken som kan gjøres for å få det til å fungere bedre, og for å stimulere til vekst. Og det det som Høyres hovedfokus. Så til slutt, jeg har merket meg i debatten i flere år at Bondevik II-regjeringen tydeligvis har bør jo være veldig godt fornøyd, for den fant tydeligvis det helt perfekte skattenivå i henhold til de rødgrønne,
Og det bør i hvert fall kunne gå, vi ønsker det fortsatt ned, men det bør i hvert fall kunne gå over i de rødgrønnes historiebok som ganske så fenomenalt. Takk. Da blir det åpnet opp for replikkordskifte. Første replikant, Gerd Janne Kristoffersen. Kristoffersen. President, det en glede for meg å få stille spørsmål til representanten Gundersen. Et spørsmål som jeg kunne ha tenkt meg å stille til flere fra Høyre i dag. Men utgangspunktet at Norge trenger trygg økonomisk styring. I en verden som herjes av økonomisk turbulens, og hvor vi står overfor betydelige utfordringer som følge av det, også hjemme her, så viktigere enn noen gang med stødig og solid styring og virkelighetsforståelse. Og det står i kontrast til hvordan Høyre i sitt alternative budsjett og i salen i dag gjentar påstander om at Norge faller på internasjonale kåringer, overdrive norsk skattenivå og plukke ut enkeltnæringer for å undergrave det fantastiske sysselsettingsveksten som har skjedd i Norge etter 2005. Hvorfor Høyre så opptatt av å etablere et dårlig inntrykk av norsk økonomisk utgangspunkt i stedet for å danne en felles front mot de utfordringene vi ser kommer fremover? Gunnar Gundersen. Jeg kjenner meg rett og slett ikke igjen i den virkelighetsbeskrivelsen som jeg har svart tidligere i dag på en replikk, eller hadde en replikk tidligere i dag, så Høyre ganske nøye med å beskrive at norsk økonomi i god stand. Og det skal vi alle være veldig glad for. Men vi ser jo klare trusler mot norsk økonomi, og de skal vi forberede oss på. Det det vi diskuterer. Og det bør også representanten Kristoffersen akseptere at man har dialog rundt. Vi bruker bare tallene som i nasjonalbudsjettet, og det åpenbart at det et brudd i det norske arbeidsmarkedet etter 2008, som var finanskrisen. Vi aksepterer fullt ut at det har vært en vekst siden 2005, men den startet faktisk i 2003-2004, og det burde da altså regjeringspartiene kunne anerkjenne. Så her det effekter som går litt over de forskjellige regjeringenes funksjonstid, men jeg tror regjeringen snart skal våkne opp til at det blitt en helt ny utfordring i norsk økonomi etter 2008. Neste replikant, Irene Johansen. President, representanten forsvarte varmt Høyres skattekutt i sitt innlegg. Jeg vil allikevel utfordre representanten på det. Fordi Høyre påstår i sitt alternative budsjett at vi har et særnorsk høyt skattenivå i Norge. Det feil, for det moderat og ligger omtrent midt på treet i OECD-sammenheng. Like fullt så bruker altså Høyre sin alternative virkelighetsbeskrivelse som brekkstang for nye skattekuttforslag i milliardklassen. Det står i skarp kontrast til det som skjer internasjonalt. Den internasjonale gjeldskrisen innebærer det endelig farvel til høyresidas uansvarlige skattekutt over hele Europa. Men selv når de aller fleste andre land både reverserer og forkaster denne politikken, så mener fortsatt høyresida her hjemme at skattekutt svaret på alt. Har ikke Høyre tatt inn over seg det som skjer i Europa, og evna å modernisere og oppdatere sin politikk på dette området? Gunnar Gundersen. Jo, president. Vi har absolutt tatt inn over oss hva som skjer i Europa. Men jeg undres jo da over at ikke Arbeiderpartiet tar inn over seg at situasjonen en helt annen i Europa. Som jeg nettopp beskrev, så har Norge en helt motsatt situasjon av Europa. Vi har en veldig sterk stat, og vi har en veldig svak privatsektor. Da synes jeg man skal legge opp en politikk som tilpasset den situasjonen som der man For øvrig så vil jeg reservere meg veldig sterkt mot at noen av Høyres forslag uansvarlige. De veldig målrettet mot å skape økonomisk vekst og styrke den norske vekstkraften. Det har vi god dokumentasjon fra, også fra Bondevik II-regjeringen, gjennom SSB-analyser. Og vi snakker vel ikke så veldig mye om et særnorsk høyt skattenivå. Vi snakker om særnorske skatter og avgifter, som for eksempel formuesskatten, som direkte med på å svekke norsk privat eierskap og svekker utviklingen av norske arbeidsplasser. Neste replikant, Torgeir Micaelsen.
Bare noen korte kommentarer og et spørsmål. Jeg skjønner at jeg har tråkket på noen meget ømme tær når jeg tillot meg tidligere i dag å påpeke at jeg synes av og til at det bildet Høyre ønsker å skape opp seg selv, der man skal være konstruktiv og samarbeidsorienterte, ikke alltid stemmer med virkeligheten. For nå, bare ta det aller siste, så det altså i andre avsnitt i innstillingen fra Høyre, så skriver man altså om et særnorsk høyt kostnads- og skattenivå. Kan vi diskutere kostnader? Det greit. Men det står også særnorsk høyt skattenivå. Det stemmer ikke. Det stemmer ikke, og det må også Høyre tåle å høre når man selv skriver det i sin egen innstilling. La nå det ligge. Jeg synes det ganske artig at representanten Gundersen drar fram skattenivået fra 2004. Og jeg skal til og med si det her fra denne talerstolen, at det kan være ganske romslig å si at ja, det var ikke et dårlig nivå. Det har vi faktisk nå styrt landet etter i 6 år. Og hvis vi kunne bli enige om at det året var et godt år, også i Høyres hus, ja, da kunne jo virkelig blitt stabilitet og styring i dette landet i mange år fremover. Hva Gundersens kommentar til et sånt tilbud? Gunnar Gundersen. Ja, nivået var veldig bra det i 2004. Da var man blitt kvitt investeringsavgift, og man var på tur ned med toppskatt og den type skatter, men man ønsket jo å få fjernet andre særnorske skatter, som formuesskatten, som jo hemmer oppbyggingen av norske arbeidsplasser, eid av nordmenn og bosatt i Norge. Og det hemmer innovasjonsevnen i norske bedrifter. Så vi kommer nok ikke til å bli enige om at skattenivået fra 2004 det perfekte også fremover. For Høyre vil nedover, og vi vil bruke det målrettet for å øke kraften i norsk økonomi og vekstevnen i norsk økonomi. Ny replikk, Michaelsen. Jeg takker for svaret. Jeg vil over til en annen del av det som jeg også opplever at Gundersen og andre føler seg tråkket på tærne, nemlig min påstand om at jeg synes det noe spesielt at et ansvarlig parti som Høyre tar utgangspunkt i tall fra da akkurat når finanskrisen traff verden og traff Norge, og frem til i dag. Ja, selvsagt, har vi da et tilbakeslag i private delen av norsk økonomi. Det var jo hele intensjonen, det var jo hele meningen med den globale finanskrisen. Men jeg synes det da litt rart at man da også ikke i tillegg kan legge til at siden bunnen ble nådd, som var da i andre kvartal i 2010, så det skapt da 41 000 nye arbeidsplasser i privat sektor i Norge. Altså, trenden jo snudd. Så situasjonen veldig skjør. Men det da som mitt poeng, hvorfor kan ikke Høyre og Arbeiderpartiet, i stedet for å diskutere hva som var, diskutere ulik virkelighet, nå danne felles front og bli enige om at det viktigste nå å ta vare på norske arbeidsplasser inn i en meget krevende tid? Gunnar Gundersen. Jo, det kan vi absolutt være enige om. At det viktig å ha en konstruktiv debatt rundt løsninger for de utfordringene vi nå inne i. Men å bli enige om både skattenivå og hvordan vi skal angripe det, det må jo også Arbeiderpartiets talsmann forvente at det debatt rundt. For jeg mener jo faktisk det at 2008 og finanskrisen var det et brudd for hele Europa, og det ser vi i dag. Det ingen enkle løsninger på hvordan Europa skal komme seg ut av de utfordringene. Men jeg tror jo da vi også skal ta inn over oss at det å fortsette å ha en særnorsk høy lønnsutvikling per produsert enhet, det å ikke komme seg tilbake på et høyt produktivitetsvekstspor, det kommer til å bli ganske ødeleggende for særlig den delen av industrien og de arbeidsplassene som ikke kan leve av oljen.